Nå skal vi møte norske Mathias Mikkelsen, som de siste årene har forsøkt å slå seg opp som gründer i Silicon Valley gjennom selskapet Memory. Selskapets mest sentrale produkt er kanskje Timely, et verktøy som automatisk fører timelister og timebruk. Selskapet har 4000 betalende kunder og satser tungt nå på kunstig intelligens. Vi har med oss Mathias i studio. Velkommen tilbake til oss. Vi har for så vidt fulgt deg og selskapet ditt nå i 4 år her på TV2 Nyhetskanalen. Og i dag så har du med deg en nyhet som er viktig for deg og selskapet ditt. Fortell, Mathias. Ja, det som er nytt nå er at vi har gjort en stor ny emisjon og hentet inn 40 millioner i frisk investorkapital, både fra norske investorer og fra utenlandske investorer. Så det er en stor endring for oss som et selskap for å satse videre. Så drømmen lever altså 4 år etter at du besøkte oss første gang. Hva er det som gjør at investorene har tiltro til deg? Nei, det er jo at det går riktig vei da, og at vi faktisk klarer å bevise det vi sier. Det er enkelt å ha store ord, men det er noe med å vise til hva man får til og faktisk gjennomføre det man lover da. Og det er kanskje det de ser, og ikke minst at det er stort potensiale. Selv om vi har holdt på i 4 år, så føler jeg at vi så vidt har kommet i gang og er langt unna dit vi har tenkt å komme. Jeg nevnte dette sentrale produktet deres som heter Timely. Hva er det produktet gjør? Timely bruker kunstig intelligens, eller det man kaller maskinlæring, til å tracke alt det du gjør i hverdagen, hvilke møter du har, e-poster du sender, filer du jobber, nettsider du besøker, og så gjør den og skjønner hva det faktisk betyr, analyserer all dataen, grupperer dataen, og så lager den et ferdig timeliste for deg. Så for advokater, arkitekter, designere, programmerer, alle konsulenter som lever av timer, så er det en ekstremt viktig oppgave, som da er helt automatisert i Timely. Så alt du trenger å gjøre når du logger inn i systemet, er bare å trykke OK og faktisk godkjenne timene. Så er det også viktig å påpeke at sjefen kan aldri se denne automatiske rådataen eller hvor lenge du var på Facebook. Det er helt privat for den enkelte, så de velger selv hvordan de liksom runder opp hvis de har lyst til det, da, hvis ikke AI-en har gjort det allerede for dem, og så at det går videre til kollegaene. Så det betyr at hvis du da svarer på en mail fra en kunde på trikken hjem, så skjønner dette programmet ditt at dette er jobb? Da skjønner hvilket prosjekt det skal på, den skjønner andre ting du har gjort den dagen som også skal på det prosjektet, den skjønner ditt mønster på hvis du for eksempel alltid runder opp en e-post til en halvtime, så skjønner det også. Så det er masse intelligens som går inn der, da, og så fortsetter den å lære jo mer du bruker systemet også. Hvordan er det å være ung norsk gründer i Silicon Valley? Det er veldig bra. Altså, jeg har jo faktisk flyttet hovedkontoret fra Silicon Valley tilbake til Oslo, fordi jeg mener det er mye mer strategisk riktig å bygge teknologiselskap i 2018 fra Oslo. Og grunnen til det er rett og slett talent. I Silicon Valley så konkurrerer du med Apple, Facebook, Google, Amazon om å få de beste talentene, mens her i Norge så er ikke den sterke konkurransen der. Men det som er verdt å nevne er at ansatte og folk her i Norge er vel så flinke som folk er borte i Silicon Valley. Det er bra at vi kanskje tradisjonelt her har gått inn i konsulentbransjen i stedet for å bli med i startups. Men det er riktig at du begynte i San Francisco-området. Hvor lenge var du der, og hvor viktig er den delen av verden for dere nå? Helt riktig, jeg bodde der i 2 år, så selskapet ble startet der borte. Da hadde vi ikke noe kontor, da jobbet jeg på kafé rundt om i Silicon Valley. Det er fortsatt viktig å ha nettverket der og tilknytningen til det, men jeg tror ikke det er noe sånn at man må over til Silicon Valley for å bygge et moderne og svært teknologiselskap i 2018, ikke i det hele tatt. Et spørsmål til slutt, Mathias. Hva skjer nå når du får penger inn? Hvor mange personer planlegger du å ansette? Nå er vi 30 ansatte, og vi har tenkt å bli 60-70 over det neste halvåret. Da. Så det er godt over en dobling av antall ansatte. Tusen takk og lykke til videre, Mathias Mikkelsen. Tusen hjertelig takk.